100% so willkommen, die Liebe. Come on! Ich tue ein Video. So, wie ihr auch gesagt habt, alle wissen meine höchstens Trendy, nein, meine Möster von höchsten Winter eigentlich. Das ist ein bisschen liksom für sich Plagg. Ja, lag en video på det posten på TikTok, så hvis du ikke følger på TikTok så har du sikkert fått med deg ditt mine must-haves. Men jeg tenkte å lage egen YouTube-video på det som man har da, så kan jeg se tilbake på. Og på mine høster er for 2021, og neste også så blir det så videre, så jeg bare sammenligner det her, så jeg skjønner. God idé. Så hvis du lurer på hva mine must-haves for høsten er i år, og for vinter i år, så er det bare følge med. Så let's go! Det første trenden, eller mest her nå da, for høsten og vinteren, det er vester. Altså, i år har jeg elsket vester. Jeg kjøpte vel fra Big Book, som jeg skal vise snart, en vest med ull, og den klødde seg helvete, men jeg brukte den for seg. Noen ganger så må man bruke noe klær som man som klør. Ja. Og det er den vesten her fra Big Book. Den her, den er veldig, veldig grå. Jeg skal ta litt sånn try-over gjennom, ja, noen steder på skjermen nå. Men den vesten er veldig, veldig god og varm, det kan jeg si dere. Den er klart, men den er god og varm. Det er det hvis jeg tenker. Jeg har den her, det er en sånn funksjon som er pakket blend. Den hadde beige grå, men jeg ville ha en grå farge. Så den er veldig, veldig fin. Det er mange forskjellige vester på overalt egentlig. Hun har kjøpt overalt. Jeg er veldig trenig og nytt, holdt det på. Overalt. Før den trenden hater jeg, eller nesten har kuffet. Kunne spja den for noen år siden. Men nå, I love it. Så den er veldig fin under en genser, en veldig fin under sånne. Veldig fin under t-skjorte, hvis det har vært varmt. Noen av gøy har vært varmt. Og da har du bare over en t-skjorte da. Men den her, oh my god, I love it, den vesten. Den elsker jeg, har jeg elsket. Er det denne vesten her fra Unsure? En basic hvit. Jeg tror først det var ull, men det er absolutt ikke, fordi den klør ikke. Den er i små, den er sånn vi finner oversizes, som jeg også elsker for vesten. Og kommer til å gjøre på vinter da. Dritfin, den her. I love it, den her er så sånn, den er oversize. Fordi her på etiketten der står det en runde, og runde betyr da oversize er kjent riktig. Nei, den er kjent som ser foran ut. Og sånn ser det bak ut. Nei, bare skjønn til bare runde jeans og egentlig alt. Og så denne vesten her som er ribstikket vest. For det er sånn, ja, small, og det er også en rundt sånn liksom oversize, det er med en krage, en hals da, som jeg liker veldig godt på nå som vinteren kommer om en måned. Ikke happy for det, i det hele tatt. Ja, så det er en lille off, sånn her ser den ut foran den, sånn det er oversize igjen, og så ser den tilbake play. Og jeg elsker sånne oversize vester. Den her har vært favoritt i min vest, faktisk, Ørse sine vester. Jeg er veldig fornøyd med. Kjøpt i år. I høst altså. Og de har jeg elsket. Så sykt! Og neste ting, eller neste møte for min garderobe og vinter, det må være cardigans. Jeg elsker cardigans, denne fasongen. Fasongen? Nei, i hvert fall høst og vinter da. Begge er fra Zara, kjøpt i sommer, men har jeg elsket cardigans. Cardigansene fra Zara, altså de er gode å være med. Den får du dessverre ikke, får du kjøpt i sommer, hele pakket der, dere skjønner en drink, dere skjønner. Men en sånn sånn fin, hva heter det, pastellgrønn farge. Den er veldig fin, den jaska, den knapper, den er veldig fin til sånn der grå mulighetbokse. Sånn veldig brun, veldig brun, grå joggebukse fra Gina. Så den her har en sånn pastellgrønn, mørk pastellgrønn, og en sånn farge, sånn veldig gul, beige farge, vil jeg si da, fra Zara også. Det er med sånne V-arbe, som jeg kaller det, amazing. Det er liksom, jeg vil si at det er liksom strikka, vil jeg si, jeg vil si at det er strikka.
Ja, det må være strikka. Veldig fin. Og så har den en veldig fin V-hals, som jeg liker veldig fin. Veldig. Og så kan jeg ta meg til å være mønster for høsten og kommer til å være på vinteren. Neste ting, det er som er brunt. Lavitt. Denne, for eksempel denne kollegens her fra Sinsis, jeg kjøpte på to år siden. Brunt. Lavitt. Brunt. Det største smål. Og Sinsis klær er veldig god kvaliteten, selv om det er billig. Ja, den har jeg brukt litt av veldig, veldig godt i den brune buksa her. Veldig, veldig fint. Brune ting generelt har jeg elsket. Og den viser den veldig sånn litt oversize, men ikke for oversize denne genseren. Og så den jeansen her, sleng jeansen herfra. Bershka brun selvfølgelig. Den buksa her heter flere forresten, i størrelsen... Jeg er større 36. Brunt har vært... Lavet! Nei, jeg elsker brunt. Jeg har bare... Nei, jeg har elsket brunt, altså. Det kan jeg innrømme her. Brunt er så fint. Altså, i fjor så hat jeg brunt. Eller hvis noen hadde sagt til meg at jeg hadde litt brunt nå, på noen siden, så hadde jeg... Det er ikke det jeg kjønner nå. Jeg hater brunt. Men nå elsker jeg brunt. Så det er jeg jo happy for. Og den, så her... Oh my god. Og neste ting, det er ikke overlastet, det er... Nå er det jogge-sett-sesong. Ja. Det favorittsettet er velursettet her fra Gina Tyrko. De har det fortsatt i forskjellige farger og andre farger nå. Jeg kan vise denne buksa, skjønne buksa her. Og det er dritig å gå med på søndag. Så ditt. Det er så ditt. Ja, det er så det er fra Gina. Så har jeg ekstra smål. Jeg føler ikke buksa er veldig stor størrelsen, men jeg er veldig liten igjen på det første. Og det andre, jeg er 1,64 her. 1,62 mellom 1,64. Så den er strikk i livet. Bra for meg, for sånn er det en liten midjen. Og disse buksene er perfekt i korte versjoner. De som har korte bein, hvertfall, bra for meg. Og den heter jakka da. Den har jeg i ekstra smål også. Ja, fordi... Jeg føler, jeg husker at de her er litt store størrelsen, føler jeg. Tar jo ned den størrelsen, vær så snill. Jeg elsker brød, noen hater brød, men jeg føler det veldig også exclusive, hvis dere skjønner. Her er hette jakka, men hette. Fra Gina, fortsett også for. Neste ting, det er strikk. Ja, hva strikker jeg? Bare generelt strikk. Love it. Love it. Jeg har haft tre favoritter. En strikkagenser, altså ekstra oversize strikkagenser. Jeg har ekstra bare sånn oversize strikkagenser, og den ene er sånn gult, nash-gult. Sånn der påskegul da, som vi setter nash-gul. Den er smål, og den er veldig mye oversize. Det er sånn der tight, det er så gul. Så dette her, nei, den er veldig god varm også strikkagenser. Love it, den her. Nei, den er så fin! Så har jeg veldig glad å bruke den for svart jeans og ikke brunt generelt da. Og denne her, en som en V-hals strikka genser fra Cubus også. Jeg er ikke sponset Cubus hvis dere lurer på det. Den er i ikke noe smål, veldig fin strikka, vil jeg si. Ryggen og dere ser... Se på ryggen! Se på den ryggen, den er så fin! Nei, den er veldig fin. Og så en strikkegenser også fra Home. Den er veldig sånn, halsen er veldig sånn tett siden. Så hvis jeg skal bytte for eksempel strikkegenser, så kan jeg faktisk ikke hoppe en smutte da. Men den her, la vi se på den da. Den er så fin. Er den ikke nydelig? Yes, den er nydelig. Er det lov å si det? Er det lov å si det? Jeg tror det. Men den er fra Home hvertfall. Jeg merkte den stand divided. Nei, den er min favoritt strikkegenser forresten. Veldig fin, veldig fin til svarte bukser jeg elsker. Ja. Nei, I love it! Perfect. Nå er det siste ting. Ja, det er siste ting, det er jakker. Den første ting, det må være skjorte, flanell skjortejakker. Den perfekte skjortejakka. Og jeg har min favoritt fra to. En fra H&M, en fra Stradivarius. Vi kan ta den fra H&M som kjøpte i våres. Den er fra H&M. De har veldig fine flanellskjortejakker på H&M. Det er veldig god, men den er litt tynn for meg nå også. Den er fra H&M, merke H&M Divided. Den, ok, morsom historie. Jeg var bestemt at den her var skulle jeg skulle ha. Og så hadde den ikke så små som hadde den medium, så den er ekstrem oversize.
Men Elsie som är extremt oversized skjorta jag har. Jag måste kika om jag har lite här. Ja, nej, det är en skjorta, flanellskjorta jag har det här. I love it, den är min favorit alltså för. Och den är lilla, jag älskar lilla nu på vår och sommar och sånt. Och den sista flanellskjorta jag har, det må vara den från större varor som har brukt en del hela höst egentligen. Den hösten min, så den köpte jag på Strady varor. Den älskar jag väldigt, den är god och varm. Jag är så smal, den känner väldigt kvalitet ut och den är faktiskt väldigt, väldigt fin. Så den har jag på dess älskande med nyse. Och sista jacka för den vinden här, det må vara KP. Jag älskar KP, sån sjukt varma KP, det är vinterjacka mycket förresten. Jag brukar i 2 år, men jag ska köpa ny KP, så fint här och det. Den är sån väldigt brunt, kan jag säga. Och det är väldigt in och... Ja, den är väldigt inåt. Så den är sån, och den är så god, för att Reserve också. Ja, i 36. Och Reserve är min favoritstyck, men jag har inte den mycket. Det är lite synd för mig, men ja. Så vi ser utlandet och ser så är då in där och skött någon där. Ja, den är väldigt fin och rar på oss. Vi ska välja den bara för att suffla i masken. Men jag tänker mig om. Så det var det min mesta för hösten och våren, ja. Det är länge till vår. Först var det höståret, så är det vinter. Höst och vinter. Så kommentera vad din mesta för hösten och vintern delar jag väldigt på. Och med sannsynlighet så snackar vi i nästa video som är med sannsynlighet en vlogg. Så, och försvarligt följ mig på sociala medier mina. För det är otroligt viktigt för mig. Ha det! Lately I've been wondering just what is love? What is love?